Nå vokser det et nytt liv inni deg. Cellene deles veldig raskt. Mindre enn 4 dager etter befruktning har det allerede blitt dannet 16 celler i en celleklump, som nå forlater egglederen og beveger seg frem til livmoren. Her fester celleklumpen seg på livmorslimhinnen. Mot slutten av den 4. uken er din kommende baby bare 1 millimeter lang. Embryoet kan ennå ikke ses på ultralyd, men man kan registrere forandringer i blastocysten, som er en liten væskefylt blære som inngår i dannelsen av fosteranlegget, og forandringer i livmorslimhinnen. Morkaken blir gradvis dannet. Embryoet får anlegg til den kommende ryggraden og hjernen og andre organer som dannes fra 4. til 10. uke. I denne perioden er embryoet svært utsatt for ytre påvirkninger, og utviklingen er veldig sårbar. I en 28-dagers menstruasjonssyklus bør du på slutten av den 4. uken normalt ha fått neste menstruasjon. Selv om noen kvinner kan merke graviditeten enda tidligere, er den uteblitte menstruasjonen ofte det første tegnet på graviditet. Kroppen din ser ut som den pleier, men du kan føle deg mer sliten enn vanlig, fordi hormonbalansen din endrer seg. Du kan til og med kjenne svake magesmerter som ligner menstruasjonssmerter. Dette er tegn på at livmoren vokser. Hos noen kvinner kan det forekomme en liten blødning når det befruktede egget fester seg til livmorslimhinnen. Apoteket selger graviditetstester til hjemmebruk. Disse kan oppdage graviditeten allerede et par dager etter uteblitt menstruasjon. Svaret er mest nøyaktig hvis du gjør testen med morgenurin og følger anvisningene på pakken nøye. Hvis resultatet er negativt, men du mistenker graviditet, bør du ta testen igjen etter 1 uke. Ved positivt resultat kan du bestille time hos legen din eller gynekolog, men det er vanligvis ikke aktuelt med legetime før 6-8 uker etter siste menstruasjon, eller 2-4 uker etter en positiv graviditetstest.